Hallo, femte og sette klokker. Jeg meg det at vi skulle røyne ta oss sammen inn i Teams. Og her vi kunne søke på en annen øde samstundes. Hva man kan bruke Messenger, men Teams knytt at okkara brukare inn i Office 365. Og det som kreves for at vi kunne ta oss sammen inn i Teams, det at tid hava tykkara teltepostadresse. Og det jo tykkara forbokstavar. Altså det vil si at for første bokstaven tykkara navnet, og første bokstaven tykkara ett navnet, og så det føringardavren, og så det en bokstaver og et tal. Og så kommer kurla, skolen.fo. Og ja, det som nok så snilt inn i Teams, det eisne her jeg har lagt til deres oppgaver og sånne til tykkun. Og her ligger en oppgave, så man ligger en oppgave høsten som de skulle gjøre i naturtøkt. Yes, jeg får vise tykkun. Jeg får vise tykkun hvordan man kommer inn i Teams. Og de kan gjøre det på tvær måter. Jeg får legge en leke inn av vikatlandet, så hun ligger klar i morgen. Så kunne de bare klikke lekene, men da skulle de stadig bruke tykkere login og tykkere løgner. Men hvis de gjerne vil røyne selv, så velger de en internetbrowser. Jeg bruker Google Chrome. Man kan nesten bruke Explorer eller Safari. Og så overst oppe skriver jeg dit innrita.skolen.fo. Og så trykker jeg enter. Og så velger jeg det logg på. Og min, dette ikke mine korter. Dette byttelser BJ1605X8 skolen.fo. Jeg får bruke mine konto. Jeg får altså lukke slett telefonen så jeg slipper plinker her eller noe. Her. Her var min adresse. GH 1303 17i4 skolen.fo. Neste. Og så det løgner, og der har vi teltet så. Så rytter jeg inn. Ja, det kan jeg godt. Så. Og nå arbeider jeg nesten til. God aften. Det kveld. Morgen da vi får så for det standa god morgen. Nå får jeg inn at det som Teams, det som 2 folk og så et størst T. Klikker at her. Internettet arbeider sin sent og kveld. Ikke så ikke. Og her inne en mappe som heter 5. Satterklokker i 2020. Disse mappene har vi gjort, så vi kunne samle tykkere skolearbeid her inne. Her. Og så tar man kommer inn huggene her. Det forskjellige spurningene om hjertrøye. Det har de ikke svære. Og om jeg tror ikke av filer, da kunne tid eisen gjøre. Så har vi gjort en mappe her til naturtøkne, og en til støttfrøye, og Gunva har gjort, jeg har gjort en mappe til engst. Jeg minnes ikke om Gunva har lagt noe i her. Men disse mappene kunne tid eisen hitje i. Jeg får ut at det som heter generell, eller innlegg. Og så i morgen da vi får ta oss sammen, så klikker jeg på møte nå. Klikker jeg det her. Og så får jeg at
kalla det för Teams-fundur tja 5. og 17. fløtje i 2020. Nei, men det er først en gang. 22. april i 2020. Så hvis jeg trykker av møte nå, så får vi det her funnet noe, men jeg får velge planlegge et møte. Så gjør jeg klart. Jeg har funnet den, han skal ikke være i det. Kan ikke bruke datoene. For jeg kan tykke at Agnes. Jo, her var stå. Agnes og Bjarne. Og Nils. Her. Og så ser vi Krista. Jo, Krista. Nu er det nok snakk som heter Krista. Magnussen. Nei, det er ikke to. Møller Heinedøster. Her var stå. Og Emilia. Nei. Og så har vi Oliver. Kåpa. Og vi tar Emilia. Brocki. Her. Og Gunnar. Gunnar Wang. Her. Og Bjørstad. Så leis. Men så er det her. Jeg vil gjerne ha hva funnet skal være i morgen. Ja, det kan jeg godt gjøre. Perfekt. 22. Vi hittas klokkan 9. Vel utkvult, og vi får at funtas i en time. Funtas vi det ikke. Vi får bare prate sammen, og de får fortelle meg hvordan det gonger, hvordan det her var det, og de kan ta seg sammen nesten. Og så skulle vi se det som ta seg syndrom, hvordan rønt det her var ikke muntlig, at de skulle tjekke krystaller, jeg får vise til hvordan mine krystaller ser ikke ut. Og hvordan det gonger støttfri. Ja. Og Åkri har langt sagt at han denne kanningen VP og tvørmåte, hun var nok så ring. Til eisene finnes det gjort denne til alt ring. Til ring, vi har omgått arbeid vidt før. Men jeg helt bare at det var en sånn stuttlig kanning. Ja. Jeg hørte at vi skulle røyne den nå, men han har gått alt å gjøre etter. Og det er ikke sikkert, det kan være at jeg kan hjelpe til noe morgen. Så at alle får gjøre det. Ja. Jeg gleder meg. Jeg synes at jeg kunne alt. Og jeg håper at det får rikka. Ja. Så sier jeg begynner, jeg får lukke å skrive alle her, gå til min ett fram. Kom an. Kan jeg ikke det? Nei. Men det var det. Gå til rød i 5. Sette fløtje. Dette verur. Verur okkara. Første Teams-fundur. Jeg gleder meg. Ja. Linelia over. Super. It's just margin. Bye. Ja, det vil så si. Hvis det ikke videoen i margin, så synes vi det. Vi finner det ut.